La det regne, la det regne. Du er for sent til vakten din. God morgen. Vask ferdig. Det lukter så godt. Nå kan jeg starte. Men hun har ikke stoppet for å se hva som skjer. Kanskje jeg kan fikse det? Så rart. Den sier at det ikke er noe frukt igjen. Har du ikke hørt det? Jo, så klart. Hørt hva da? At det ikke er mer frukt igjen i fabrikken. Fordi det ikke har regnet på evigheter. Og trærne tørker ut. Hva? Vi må arrangere et katastrofemøte med en gang. La meg se. Jeg vil ikke glemme å si det. Jeg foreslår vi lager en gruppe for å hjelpe med å finne ut hvorfor det ikke regner. Ja, Tale! Vi må sette en stopper på tørken. Ellers kommer det aldri til å være mer cryojuicy tutti frutti i havn. Vi må gjøre noe nå. Vi kan ikke vente lenger. Jeg tror... Gjøre noe nå! Gjøre noe nå! Gjøre noe nå! Denne regndansen begynner å se bra ut! Logisk sett så kommer det ikke til å funke. En dans får ikke regnet til å komme. Hva? Jeg hører deg ikke! Der ja! Veldig bra! Går det fint? Se på det! Vi hentet en sky! Men hvordan er det mulig? Vi har allerede en sky! Selv om det ikke er noe regn ennå. Og nå! La oss kaste nysepulver på skyen, slik at den nyser! For en god idé! Kanonen er klar til å skyte nysepulveret! Ok, start nedtellingen! 10! Nysepulver! 8, det er ikke mulig! 6! 5! Vent! Hæ? Lala forteller en trist historie, så skyene begynner å gråte. Det regner ikke! Det regner ikke! Hei! Kom deg ned derfra! Hei, legg den! Ned der! Bra! Din gråter av latter! Da vil skyene kanskje også gråte av latter! Mens de ler, så tørker tutti frutti havn ut. Magic tooth jelly! Det funker ikke! Så klart, det er åpenbart at det ikke funker. Hvorfor sa du ikke noe tidligere? Jeg prøvde, men dere var så gira på å prøve ting at jeg greide ikke å si noe. Men nå vil vi gjerne høre. Det er skyer på himmelen, men de blir ikke mørke, og ikke beveger de seg til åkrene heller. Så klart! Fordi det ikke er vind. De trenger vind for å bevege seg over sjøen. Vannet fordamper og fyller skyene så det faller over åkeren. Og hvordan lager vi vind? Genialt! Vi bruker Godtefabrikken sin vindmølle som en vifte! Ja, vi kan putte en motor på den! God idé, da blir den kraftigere! Jeg tror vindmøllen vil funke. Det er på tide å trykke på knappen, så vindmøllen snurrer fortere. Mel, jeg synes du burde gjøre det. Du har jobbet så hardt for dette her.